Dette verktøyet kan brukes til å legge ut tekst på nettet, for eksempel på Facebook. Dette er hovedkategoriene. Kanskje er du med i en gruppe på Facebook hvor du kan gi bort eller kjøpe ting. Velg da kategorien «Gi og kjøp». Disse valgene dukker opp. Hvis du vil gi bort noe, trykk på «Gi bort». Er det et klesplagg du vil gi bort? Trykk på «Klær». Så velger du det klesplagget du vil gi bort. For eksempel en kjole. Velg størrelsen på kjolen som du vil gi bort. For eksempel small. Da dukker det opp en ferdig komponert setning i en tekstboks. Hvis du vil, kan du endre på teksten før du legger den ut. For å legge ut setningen, trykk på «Legg ut». Da dukker setningen opp i kommentarfeltet.